Tusen takk, president. Finanskomiteen, sikkert næringskomiteen, landbrukskomiteen, stortingsrepresentanter får ganske en jevn strøm av henvendelser fra folk som havner i skjemavelde med ulike konsekvenser. Noen av dem er bakgrunn for denne saken, president, hvor Høyre startet en sak hvor det var et ektepar i Sandøy i Rogaland. Tidligere følte det tilsvarende konsekvenser for et ektepar i Frosta i Nord-Trøndelag, som altså i tråd med regjeringens, Stortingets signaler om en moderne landbrukspolitikk satset på samdrift for å få råd til å investere i en ny driftsbygning, president. Så gjorde man det logisk at man spleiste på det. Og i og med at man var flere enn en, så måtte man regulere avtalen på hvem som skulle betale og hvem som skulle eie driftsbygningen. Og dermed ble det et utleieforhold. Og da, president, glemte samdriftsbøndene og også revisor noen kryss, som da fikk katastrofale konsekvenser hvis ikke skattemyndighetene snudde. President, dette forslaget har vært med på å få en løsning i denne type saker som både representanten Leirstein, men også som vi i Høyre har tenkt på. Så er det en sak som også har gått i finanskomiteen, president, hvor egentlig denne saken i praksis hører hjemme, for vi har ikke bedt om lovendringer i denne saken, president. Vi har bare bedt om en mer smidig saksbehandling hos skattemyndighetene. Og det var jo faktisk det som førte til en endring, blant annet når Finansdepartementet sørget for en økt smidighet i Skattedirektoratet. Det viser jo at man kan nå langt uten nye lover, uten nye regler, men rett og slett en god samtale med byråkratiet om hvordan politiske regler skal fortolkes, president. Det er et godt eksempel. Stortingsflertallet, et enstemmig storting, har gode, ambisiøse mål om et enklere forhold for næringslivet, enklere for privatpersoner. Her er man altså inne på et regelverk hvor, jeg illustrerer litt i dag, president. Forslaget har fremmet sin bakgrunn i finanspolitiske konsekvenser, finanspolitikk, og fra mange finanskomitémedlemmer. Det ender opp i justiskomiteen. Saken har vært innom Landbruksdepartementet, saken har vært innom Næringsdepartementet. Hvis vi tenker på de som skal forholde seg til disse reglene når de setter opp en driftsbygning, eller en annen næringslivsbygning, så det er altså 5 ulike departementer bare i Stortinget som jobber med denne type saker. Finansdepartement, Næringsdepartement, Landbruksdepartement, Kommunaldepartement og så videre. Det begynner å bli komplisert for staten. Det blir altså komplisert for å finne de styringssignalene som Skattedirektoratet skal ha. Og hvis man da tror at dette forslaget, president, er for å be om lovendringer, så er det for så vidt ikke rett. Når det gjelder egentlig saken som handler om moms på bygg, som er så ganske teknisk i dag, så samlet finanskomiteen seg for 2 uker siden enstemmig, president, om et representantforslag fremmet av Fremskrittspartiet, støttet av oss og regjeringspartiene, og hvor komiteen hadde en veldig god dialog med departementet, hvor man altså nå har bedt om at all utleie på næringsbygg blir momspliktig, og dermed også refusjonsberettiget. Og dermed så mister man den muligheten for å krysse feil. Man må gjøre det rett og slett enklere. Så i sum, president, saker som har vært i finanskomiteen, næringskomiteen, landbruksministerens inngripen, president, og andre har gjort det. Men denne saken er isolert sett løst for de problemene, og det vil jeg faktisk gi en ros til finansministeren. Jeg vil gi en stor ros til landbruksministeren, og også til de rødgrønne på Stortinget, for der har vi faktisk fått en positiv utvikling. Og man har altså sett at hvis man vil, så kan man få Skattedirektoratet til å skjønne politikk, hvis man bare snakker godt nok med dem. Og det tror jeg, president, vi skal se en god utvikling også, særlig fra 2013 av.